Yes, da vi tilbake igjen, Roger. Ja, tilbake. Jeg jo på Sørlandet. Ja, litt sånn, litt via Zoom igjen, men vi i hvert fall tilbake sånn etter Nordnet Live. Vi hadde jo et veldig bra arrangement, om jeg må si det selv, som både var fysisk, men også som har blitt streamet, og som etter hvert kommer ut i podcastformat med Egil Dahl, som investor og tidligere gründer av Platekompaniet, Kjersti Haugland, sjefsøkonomen i DNB, og ikke minst Arne Fredli, som en privat stor investor basert i Monaco, norsk som sådan, og en av de ja, de største investorene vi har i Norge i dag, da, og for så vidt egentlig gjennom den norske investorhistorien, vil jeg si. Ja, definitivt. Han har jo gått gradene ifra, gjort det bra på skolen, startet vel karrieren i ABG, og har vel fra 2001 forvaltet egen formue med bravur, og det skal vi kanskje komme inn på i dagens sending, og det samme gjelder jo Egil Dahl. Absolutt, absolutt. Vi skal egentlig bare snakke litt kort om litt læringspunkter og ta opp ting som vi pratet med de respektive gjestene om i den sendingen her, og liksom litt om ja, våre tanker og hva vi sitter igjen med, så vi kan egentlig bare begynne rett på. Jeg vet ikke om du har lyst til å begynne med vår venn Arne Fredli, Roger? Ja, først og fremst kan jeg bare si det at det var jo veldig stas å få inn Arne Fredli. Det er jo fordi at ja, det er mange kjente investorer der ute, men Arne Fredli er jo da hel ved, og grunnen til å si det er at han har dratt nytte av denne rentes-renteeffekten. Han har ikke gått på veldig store tap, og så har han vært flink på å gjøre noen gode investeringer underveis. Og det var jo litt av den røde tråden i den samtalen som jeg hadde med han på rundt 30-40 minutter. Og jeg så jo bare på YouTube, altså når vi la dette ut, så fikk de jo bra traction. Og interessen var jo stor da for de intervjuene som vi hadde. Men, og det sa vi kanskje i under arrangementet, men i forkanten, Arne Fredli, jeg lærte jo han å kjenne på en mer inngående måte. For det første så har ikke jeg noen sånn, kjenner ikke Arne Fredli godt fra før, men i forberedelsen til Nordnet Live så skjønte jeg det at Arne Fredli er veldig nøye. Sånn at vi brukte sikkert 4-5-6 timer på telefonen i forkant for å forberede det intervjuet. Det tror jeg vi gjorde altså. Så fortell litt om han er veldig nøye på detaljene. Mm. Og det er han jo. Det virket jo, i hvert fall jeg som satt og så dette intervjuet og for så vidt den paneldebatten som man hadde etterpå også, er jo at han er veldig nøye på å vite hva han kjøper og hva ting er verdt. Det nevnte han egentlig til nær sagt det kjedsommelige, da, men det var veldig viktig for han å fortelle om at han ville vite hva alt var verdt av alle aksjene han eide, og det går jo på det vi har snakket mye om også, Roger, i forhold til det med kunnskap og vite hva du kjøper, og det var han veldig, veldig nøye på, og det er jo sikkert mye av grunnen også til at han har såpass lite tap, da, for det er klart han har tjent mye penger også, men han har vært veldig flink med å ikke tape for mye penger, da. Eneste bortsett kanskje fra Tesla, som jeg forstod at han hadde tapt det, men der hadde han vel gått sånn, mer eller mindre i null da, på å shorte Tesla, men det var i hvert fall veldig, veldig viktig, og det er jo en kjensgjerning, det at skal du holde på å si vare i aksjemarkedet, så gjelder det egentlig ikke tape penger, det er det der å rett og slett ikke run out of money, da, som er name of the game. Ja, han var jo, når det gjelder Tesla, så var han jo inne før børsintroduksjonen, tror jeg, for det var jo det som kom frem, og der tjente han jo mye, men det er klart at hadde han suttet med det som en langsiktig investor i Tesla, så hadde det jo vært noen helt andre summer. Men jeg tror det var 6 milliarder eller noe sånt, og det var helt, helt ville summer, for han hadde vel, var det 100 000 aksjer eller noe på kurs $8 eller noe sånt. Det var i hvert fall helt ville inngangssummer i forhold til hva den aksjen står og trader på i dag. Da. Ja, så den røde tråden for Arne Fredli, det er jo å vite hva du investere i, altså det vil si hva verdien, og det er jo noe som meg og deg til det kjedsommelige har poengtert i Markedspuls i pengepodden i alt det vi gjør, Mats, så vi er jo den der
du er i ferd med å bli det sånn du også. Altså, vi er sånn Buffett-fantaster. Jeg er en Buffett-fantaster, og jeg tror det smitter litt hår på deg også, at du må vite hva ting er verdt, ikke vel? Og det som er fordelen da er jo at altså, utfordringen er at det er tidkrevende, men det som er fordelen er det at du unngår å gå på de store tapene, fordi at du vet hva nedsiden er. Og det la jeg jo merke til at Fredrik poengterte det, at han var interessert i å vite hva kan jeg tape her, ikke vel? Hvor langt ned kan det komme? Og det er noe som jeg også, det er det første jeg gjør. Jeg ser alltid utfallene eller svakhetene, utfallsrommet på den negative siden, aller først som analytiker. Det gjorde han nå, men det er jo ikke, i min verden så er jo ikke det veldig overraskende. Og det er jo, fortell litt om, han er jo en stor forkjærlighet for Buffetts filosofi. Noe som også Egil Dahl hadde, så, eller har. Så, og derfor så gjorde det årets Nordnet Live, så tror jeg vil gå inn i historiebøkene som for det første så vil jeg jo personlig si at det er den beste vi har hatt. Og det er jo fordi dette er jo evergreen. Altså, her kan kundene repetere lærdom med å se disse videoene på nytt. Og nye kunder som kommer inn, så kan de jo få et glimt av hvordan du skal gjøre det for å lykkes over tid. Så for det var jo ikke, vi snakket jo ikke basically noen ting om skal aksjemarkedet opp eller ned i morgen. Nei. Det vet jo Mats, det vet vi, altså ingen vet jo det. Nei, så det blir bare noen sånne, hvis du sier det, så er det noe som blir slått opp i media. Men det er jo bare sur. Ja, og så er det er lite læring i det, for det er så øyeblikksfangende da, at man sier om, jeg håper ikke krigen skal ta slutt eller ei akkurat nå, og så hører man på det om et halvt år, og så vet man jo utfallet, så da blir det liksom ikke så interessant. Altså det var jo, vi prøvde jo begge to å strukturere det intervjuet fra vugge til grav, da, altså begynne litt med karriere og litt om læringspunkter og milepæler underveis, da, og så borre selvfølgelig inngående i investeringsstrategien til begge to, og som du sier så, var jo, jeg hadde jo et intervju med platekompani-gründer Egil Dahl. Dette platekompani er ikke nødvendigvis alle som vet hva er, men det var jo på sent 80-tall, tidlig 90-tall og for så vidt tidlig 2000-tall, så solgte man jo fysiske plater, DVD-er og fysiske spill. Det skjer jo svært lite lenger, men det ble jo en ganske stor butikk som han var med og grunda, og den gikk veldig bra, og så solgte han jo dette her da på et veldig godt tidspunkt og startet for seg selv da. Og forskjellen på Fredrik og Egil Dahl er vel at Egil, i hvert fall av det han ga uttrykk for da, er jo at han deltar svært sjeldent på emisjoner og er mindre aktiv enn det Fredrik er, som er en mer, kall det fullblodsinvestor og delvis trader da, i forhold til at han sitter veldig tett på markedet, mens Egil er nok litt mer av den gründertypen som er glad i å sitte i styrer, er glad i å på en måte kjenne selskapene inngående og på en måte være med lenge. Da. Mens Fredrik har jo en del baseposisjoner, som han sa, men han er også glad i å trade og er jo med på ekstremt mange emisjoner. Han hadde vel vært med på 10.000 emisjoner i løpet av sin karriere. Da. Så han er jo sånn sett mye mer aktiv på en del av porteføljen sin, mens Egil er jo mye mer kall det konsentrert mot et fåtal selskaper som han sitter og eier veldig lenge da, og gjør veldig lite utenom det. Ja, det var kommet inn på dette med eiendomsinvestering også. Begge har jo, for det første, Fredrik har jo mye eiendom. Det gjelder vel både i Monaco, så har han jo ikke minst i Norge. Han kjøpte vel i det som i sin tid var Norges dyreste privatbolig, var det ikke det? Ja. De var ikke sånn veldig giret på eiendom, altså det var jo aksjehuller som... Ja, jeg fikk inntrykk av at de hadde, altså de har jo drevet med eiendomsprosjekter opp igjennom, og det er jo sikkert naturlig når man har tjent mye penger og håper de må plassere det ut da, men begge to hadde vel kommet til en konklusjon på at det var aksjer som på en måte ble hovedgeskjeften etter hvert, og så har de jo selvfølgelig
eiendommer, men jeg forstod det sånn at det meste var da til privat bruk, da, altså leiligheter og ferieboliger og hytter og hva det skulle være, mens den kommersielle delen av eiendom var de mer eller mindre ut av, forstod jeg da, uten at jeg har 100% oversikt over deres private investeringer. Ja, det var jo, det var vel Ege Dahl kom med en, sånn, en litt sånn artig kommentar, han sa det der med å kjøre rundt disse vaskemaskiner når en når en leilighet trengte det. Ja. Det var ikke noe for han. Nei. Så. Ellers så må jeg også, kan jeg jo skytte inn dette, du sa innledningsvis med platekompaniet, han solgte det jo på en veldig bra tidspunkt. Han solgte jo for øvrig til sin partner. Mm. Men det var jo en god historie opptakten til det, for i 2005 så var jo han da på årsmøte til Berkshire. Så, og der fikk jo han lov til, du kan jo sende inn spørsmål, ikke vel, til Buffett og Munger, og så blir det silt ut av journalister, et utvalg som blir stilt. Og hans sitt spørsmål ble jo plukket ut. Og der stilte han meg spørsmål om hva de syntes om den businessen som han var i. Mm. Og da hadde vel Buffett og de sagt at det bare kom seg ut. Ja, ja, de hadde vel sagt at dette er bare surre litt. Rent. Ja, det er jo en fantastisk historie som bare... Så, for de som ikke har sett intervjuet enda, de bør jo vinne, så får med seg det. Mm. Så, nei, det var mye visdom fra Nordnet Live 2022. Og, som jeg husker på det, alderen. Du snakket om at følte de fra vugge til grav. Men det er ikke helt presis, for dette graver, vi kom vel frem til, i alle fall meg og Arne Fredelig kom frem til, at den er jo bare halvveis i livet. Ja. Altså storhetstida som investor, den begynner jo først i 60-årsalderen. Og Arne Fredelig er vel 58, tror jeg. Og Buffett sa vel også det, at, eller Charlie Munger sa vel det om Buffett, at det var først når Buffett passerte 60, at han faktisk begynte å bli riktig god. Mm. Sånn at, og det er jo litt av denne gullrota med å utvikle seg til å bli en god investor. Det er det at toppformen, hvis du holder på, den begynner du også med å snuse på når du passerer 60. Og det var noe som, jeg synes det var spennende, det var noe som spesielt Fredelig hadde i tankene. Mm, mm. Ja, han er jo, begynner å nærme seg den alderen også, og han sa jo mye om det også, at han hadde jo lært veldig mye de siste årene, og strukturert porteføljen sin annerledes enn hva han gjorde tidligere. Han var jo, tidligere sa han i hvert fall, at han var veldig mye inne i disse illikvide, litt mindre selskapene, for der var det potensielt matematisk større oppside da, og det er noe ting jeg kjenner meg igjen i selv også, at jeg kan regne på masse forskjellige småselskaper og så se at det er store verdier her, men det er sjeldent at du får ut absolutt alt i disse selskapene, rett og slett bare fordi at de er ikke store nok, og det var jo også et eksempel han sa godeste Fredelig, at på skolen så lærer man jo om, holdt på å si, et effisient marked, og man lærer om at hvis det er superprofit i en sektor, så kommer det konkurranse, og så spises det av det, og så videre. Men det er jo ikke helt sånn, for det er jo vinnerne fortsetter jo å være vinnere. Det ser vi jo i dag på S&P 500. Det er 5-6 selskaper som dominerer sine bransjer, og som dominerer egentlig flere bransjer. Så det er litt sånn winner takes it all, selv om læreboka sier noe motsatt. Da. Ja da, og det er fordi at læreboka er jo bygd på teoretiske prinsippet, sant? Men i praksis så er det jo beinhard tøff konkurranse, og han var vel inne og så billedliggjorde dette med, var det han Hirscher, han alpinisten, som er som dominerende alpinist, det var jo vel for så vidt han Aksel Lund Svindal i sitt tid også, men det går jo mange sånn Aksel Lund Svindal eller Hirscher, altså det er mange som har trent like hardt og har så bra talent som han, men likevel så er det bare en som kommer på toppen. Mm. Og det er jo fascinerende. Og i dette her med Buffett-verden, så handler jo det om at gode folk har flaks. Så den som står på det, det er jo på marginalen som skiller. Sant? Så når du konkurrerer der på noe, så er det til syvende og sist bare en som vinner. Og er du best, leder du an, og holder på, så er det vanskelig å bli innhentet. Det er klart at i idrettsverden så er det jo fysiske, du blir jo innhentet av fysikken. Men som investor gjør du ikke det. Det som er det fascinerende. Mm. Eller så vet jeg ikke, nå husker jeg ikke eksakt om det var noe som Arne Frede tok opp i intervjuet, eller om det var noe som vi snakket om, eller han
nevnte for meg i forarbeidene til Nord Live, det var at i dag så tok han jo tilsynelatende mer komfortabel med å ta høyere risiko. Sånn? Men det, alt er relativt, altså det er ikke høyere risiko, men det er høyere risiko i forhold til hvis du er ung i dag og så på hva han gjør. Men så da kommer vi tilbake til konseptet med at risiko handler, det er jo noe som jeg til det, er veldig glad i å kommentere, at risiko handler ikke om svingninger, det handler jo om du vet hva du holder på med. Så det interessante for meg, det var det at jo mer jeg lærte Arne Fredly å kjenne, jeg visste han var god fra før, men så jeg det alle de små detaljene som er så ekstremt Buffett-pregig. Så du vet at de aller fleste som driver og snakker om Buffett og de synes han er bra, de kan mer eller mindre bare lire av seg ved 2-3 sånne kjente sitater. Men de har jo ikke noen dybdekompetanser, så de kan ikke gå som lag på lag på lag ned i den materien. Og der kunne jeg, i alle fall for denne forarbeideren, så kunne jeg liksom plukke detaljer fra Fredly der. Så når han sier at han er en Buffett-fan og sånt noe, så kan jeg skrive under på at det er ikke bare at han er en fan, men han har liksom lært mange av de triksene. Og så er det jo sånn, som du sa, at han gjør jo mye som Buffett ikke gjør, kortsiktige trading og sånt noe. Men noen gang, det handler ikke noe om at han ikke er lik Buffett. Buffett kunne også gjort det samme, altså i det du vet hva ting er verdt, men du må tilpasse deg situasjonen din. Buffett styrer et halvt norsk oljefond, ikke vel? Så du er nødt til å endre liksom, taktikken din, eller strategien din først og fremst, i takt med beløpene. Så jeg tror det var noe som Bjørn Erik tok han det opp i det paneldebatten i ettertid. Så det må vi arrestere Bjørn Erik litt, sant? Så det nytter ikke bare å lire av seg et par sånn Buffett-sitater, men du må stå, the devil is in the detail når det kommer til Buffett og Charlie Munger-strategi. La det være sant. Ja, så merket jeg merket meg også at Fredly sa det at han hadde jo deltatt på disse 10.000 emisjonene, og det var 2-3 om dagen omtrent hele tiden, forstod jeg, og han sa vel at han hadde 50 punkter innebygd liksom sånn på automatikk da, etter alle disse årene. Og hvis han brukte stort sett 5 minutter på hver eneste emisjon da, med å gå litt sånn raskt gjennom. Men han hadde også statistikk på at hvis han brukte 2 timer per emisjon, så reduserte han tapsgraden sin med 80%. Og det er også en ganske interessant observasjon at han er også veldig selvbevisst, da, at han vet at på en måte, han leker litt med litt høyere risiko enn hva som kanskje er nødvendig ved å delta på så mange emisjoner og bruke såpass lite tid på dem. Samtidig som han også da kan, hvis han vil, hvis han bruker litt mer tid og bruker noen timer på det, ringer litt forskjellige folk, får litt forskjellige inntrykk, så kan han redusere tapsgraden sin. Men det jeg tolket ut ifra det er jo at i disse emisjonene som er på Oslo Børs eller internasjonalt eller hvor det skulle være, så får han kanskje begrenset tildeling og går inn med et begrenset beløp, noe som gjør at det blir mer en form for lottopost, eller ikke nødvendigvis lottopost, men at det er litt sånn småpenger da, og alle måneder drar. Nei, så det var utrolig mye, nå kom jo ikke vi på alt i denne episoden da, men det var mange sånn smådrypp der som totalt, hvis du mestrer alle disse her, så vil du bli en komplett investor. Og det er jo det som er vårt håp, eller vår ønske og vår drøm, det er jo det at alle de nye kundene som har kommet til Nordnet, vi har jo helt oppriktig bidratt til denne her ekstreme demokratiseringen av sparing og investering, men vi bidrar også betydelig på kunnskapsutveksling. Og skal du gå i Arne Fredlis fotspor, så har du mange detaljer her du kan hive deg på, hekte deg på, bare med å se disse intervjuene. Det gjelder både Arne Fredly og ikke minst Egil Dahl. Eller så har jeg bare lyst til å si, Mats, at det som også kjenner til, altså Egil Dahl også, han var kanskje mer den som var lik Buffett sin metodikk i dag. Selv om at han ikke hadde trengt å gjøre det, definitivt, altså han sa ut det, han ville ikke være med på emisjon og den type ting. Nå har jo for øvrig Buffett 2 sånne vi kaller for juniorforvaltere under seg, som er 50 år pluss. Ja, de er juniorforvaltere, det er jo sånn det. Og de eksperimenterer mer i den gata som Arne Fredly gjør.
Så och det är sånt så Berkshire har varit med på emission i nyare tid. Jag tror jag var på Snowflake. Jag tror och det var väl för ett par år sedan, ett år sedan. Så men då är det inte Buffett, men då är det dessa här de juniorförvaltaren som är och det är ja. Helt uppriktigt, de är väl på ålder med Fredlig. Ja, och så tror jag det är viktigt att tänka på också att sånt som Fredlig också sa då och jag vet inte om det kom gott nog fram, men jag märkt mig i alla fall det att han har ju så kallade core positions, alltså han har en portfölj med ja 10-20 aktier så han väl som han sitter långsiktigt och som han har ganska stora värderingar i. Hunter är ett av de sällskapen han själv sitter som stor ägare i och lite sparebanker och lite sån olika andra sällskaper, och så brukar han säkert en del av portföljen sin till att vara ganska aktiv då i förhållande till detta med emissioner och så vidare, så han har nog strukturerat portföljen sin till att vara x antal procent core positions, och så har han då en liten position där han också är aktiv i marknaden och brukar Buffett-principen men på ett mycket kortare tidsrum då, som också är möjligt, ikke sant? Man kan ju trade med Buffett sina principer också. Du köper en aktie, den bör vara värd det och det, och så vet man ju aldrig på kort tidspunkt hur aktien vill gå då, men det går han att pröva, och det är lite det jag fick intryck av att han prøver å være aktiv, men samtidig ha en formening om hvert eneste case han er med i, da, basert på erfaring, og ikke minst at han har gjort det så mye da, at det går litt på automatikk, vil jeg anta. Ja, det er jo det jeg prøver for mitt ståsted, altså når det kom på Oslo Børs, hvor jeg mener at det finnes ikke så mange sånn klassiske sånn Buffett-case i dag, altså, hvor du kan bare sitte og ta tid til hjelp, men jeg prøver jo det å gjøre det med Equinor og Hydro og disse her sykliske selskapene. Og det som er at du holder deg jo sharp da, Mats. Ja. Du holder deg jo hele tiden altså, på tåhev og kunne ikke bare bruke hodet, men bruke som sant, du forstår hva slags dynamikk det er i verdensøkonomien. Men det gjelder, og så var det vel også, det vil trekke frem meg Egil Dahl, han kan vel også uttrykke for at han hadde shorta. Ja, det var det jeg skulle til å si, at de er, altså Egil Dahl, sånn, jeg hadde jo også lange samtaler med han, og han var jo veldig, veldig raus med tiden sin, så det satte jeg veldig pris på, så fikk jeg høre veldig mye om han og hans historie, og mye av det håpte jeg på at vi fikk ut i intervju også, men han sa jo også det at han sitter jo i et kontorlandskap med Åshul Tveitereid, Ole Petter Kjerktveit og han Petter Hermanrud blant annet, og der sitter de jo daglig og utveksler ideer og ser på nye caser og prøver å finne nye gode investeringer. Da. Og noe av det de hadde gjort hadde jo vært blant annet å shortet en del av disse grønne selskapene som hadde vært kraftig overpriset gjennom 2020 spesielt. Da. Og det er jo kommet jo tilbake til det, hva er ting verdt? Da? Og da mente de at det var for dyrt, og det var shortet en del av disse selskapene. I tillegg til det så kjøpte han vel også sparebanker sånn litt ut i 2021 vel med god gevinst. Altså han kjøpte da sparebankene på under bokført verdi og solgte da på litt over bokført verdi da, som kanskje var for tidlig, men igjen tilbake til det at man så at ting var billig og valgte da å ta posisjoner. Altså han gjør jo litt mer han også, men han er sannsynligvis, altså har enda større fokus på å være ganske langsiktig i casen sin. Han nevnte jo blant annet konsulentselskapet Bovet, som han har vært investor og også er for så vidt en del av styret og har vært med i, jeg tror det er rundt 10 år. Så det er klart han er også veldig, veldig langsiktig i sine selskaper, men som Fredelig da, så har han også sikkert en ja, x antall prosenter av porteføljen sin, som han da kan forstå meg rett, leke litt med, da. Nå sier jeg det med anførselstegn, og gjøre litt kortere klipp, enten det er shorting, eller om det er emisjoner, eller om det er selskaper som plutselig blir veldig billige av en eller annen grunn. Da. Ja, i denne Buffett-verdenen så er det jo litt sånn det med å shorte, eller satse på at noen går ned om hjem eller dør. Det er ikke noe som de er sånn veldig fan av. For det de tenker, det er jo bare, nå sier jeg jo dette bare for å prøve å tillegg litt mer dybde til det vi snakker om her. Og da går det mer på sånn, det kan godt være at det er mer en sånn personlig filosofi, ikke vel? Som altså Buffett kunne sikkert gjort det enda skarpere med å benytte seg av muligheter til å være litt tøffere på shorte deler av markedet. Men
Ja, og så tror jeg det kanskje er litt på grunn av porteføljestørrelse også da. Man har jo altså Fredelig er jo god for noen milliarder, og det er jo for så vidt Fredelig og Egil Dahl også, men han de er nødt til å prøve å tjene penger, og det er klart hvis du ser muligheter og har kontanter og litt cash reserve på siden og ser sånne type muligheter enten på opp- og nedsiden, så er det helt klart at selskapene som de har valgt her er sånne typiske muligheter da, som grønne aksjer var blant annet kanskje i 2020. Det er jo vanskelig å si sånn i hindsight, men man er nødt til å gripe muligheten hvis man ser dem, og det har jo igjen tilbake til det med å se om selskaper er hvor mye de er verdt, og det er ikke minst det de har gjort da. Så jeg vet ikke, Roger, jeg føler vi vil vel egentlig bare prøve å si at vi ønsker at flest mulig får sett dette her, og så nå kommer det jo ut på podcast også, som denne her gjør, men i løpet av påsken så kommer intervjuet med Fredelig ut, og så kommer det ut intervju på av Egil Dahl også i løpet av påskeuken, eller rett etterpå. Og hvis de som vil inn og se nå, så kan du bare gå inn på YouTube, så det er jo egentlig bare det som er litt moralen her. Vi nøyt veldig godt av å både se på det, og ikke minst forberedelsene til dette her, så vi håper også at kundene våre får like godt utbytte av det som det vi har fått. Ja, absolutt. Så vi lærte noe, jeg er ikke i tvil om at både Fredelig og Egil Dahl lærte noe, for det er jo sånn det. Effekten, folk ikke undervurderer den effekten av å lære dine triks til andre. Det som mest sannsynlig skjer er jo det at den som lærer fra seg sine triks blir enda skarpere enn han som mottar den informasjonen. Absolutt. Og sånn går dette her, ja, denne kunnskapsutviklingen fremover. Du vet jo det, Mats, det er jo ikke noe sånn, uansett hvilket nivå du ligger på, men hvis ikke du evner å lære noe nytt hver eneste dag, så stopper livet opp, rett og slett. Altså, det vil si at det stopper opp i den forstanden at verden raser fra deg. Mm. Så selv om du er veldig god, sånn som de er, så har de nødt til å holde dette gående. Ellers vil de oppleve at de stagnerer. Absolutt, absolutt. Bra, Roger. Da tror jeg vi avslutter en litt kortere episode her med de velvalgte siste ordene. Så ønsker vi alle våre seere og lyttere riktig, riktig god påske når den tiden kommer, og så prates vi igjen rett etter påske. Ha det bra!